Først litt om meg selv. Jon Kjell Hoseth. Jeg jobber i Xperia Cyber. Bakgrunn. Jeg er sivilingeniør, NTH. Så jeg er gammel, så gammel at jeg har gått på NTH. Jeg fant ut at det er 43 år siden jeg skrev min første kodelinje, så jeg har vært med en stund. Jeg har jobbet med utvikling. Jeg har jobbet med standardprosjekter eller standardapplikasjoner. Jeg har faktisk jobbet med et prosjekt som har vært omtalt i Aftenposten i dag. Og den jobben vi gjorde der er jeg veldig stolt av. Og som sivilingeniør så er jeg også litt grann nerdete, så jeg kommer nok til å... Jeg begynner hele greia med litt arkitektur. Og arkitektur, det går litt grann på å få bakgrunn for det jeg skal fortelle om, og hvorfor det med arkitektur og arkitekturvalg sånn sett er viktig for det mindsetet vi har når vi går inn som konsulent hos en kunde. Utgangspunktet er å snakke noe om systemutviklingsprosjekter, skreddersøm og litt grann bruk av standardapplikasjoner. Og snakke også litt grann om skyløsninger. Når det gjelder standardapplikasjoner og skyløsning, så har jeg faktisk jobbet en del med det. Det har alle som har presentert her i dag gjort, tror jeg faktisk. For de fleste har brukt PowerPoint, som er en standardapplikasjon i skyen. Så det er litt innledningsvis. Begynne med dette her med arkitektur. Det er noe som heter TOGAF, som snakker om fire pilarer i arkitektur. Hvis vi begynner i bånd, så er det teknisk arkitektur. Det er der hvor... alle boksene her. Du har software, du har maskiner, du har server, du har alt mulig. Oppå der så ligger det informasjonsarkitektur, alle de dataene som skal brukes, databaser, alle disse greiene her. Over der så har du en applikasjonsarkitektur som forteller litt om de systemene du skal ha, hvordan dette her sånn henger sammen. Og på toppen så er det en forretningsarkitektur. Og hvordan tilpasse bedriftens forretningsprosesser for å nå strategiske mål. Og dette her arkitekturgreiene, dette her kan du sertifiseres i, og det er mye, mye greier rundt det. Og vi hørte også Gartner snakket om enda flere typer arkitektur i dag, og det er snakket om virksomhetsarkitektur, det er mye forskjellige arkitekturting. Jeg har ikke tenkt å snakke så veldig mye om det, men litt grann. Og så er det dette her med, som er veldig pop om dagen, det er dette her med skytjenester. Og det med skytjenester og arkitektur kan også henge litt grann sammen. Så hvis vi begynner nå vil den ikke. Hvis vi begynner på det som kalles on-premise, da. Fra gammelt av, hadde alle greiene selv, og de kjørte det selv på egne servere, og hadde alt selv. Det som er greia da styrer du hele dette arkitekturlaget, det må du ha styring på selv. Så finnes det noen ting som heter infrastruktur as a service. Og det som skjer da, er at da tar alle disse serverne og boksene og sånn, de ligger ute i skyen, og da slipper du på din arkitektur å tenke på det. Neste nivå er platform as a service. Da flytter du operativsystemer og sånt ut i skyen. Og du har også kanskje en del av utviklingsverktøyene dine liggende i skyen. Så da blir det enda mindre å tenke på sånn arkitekturmessig sett. Og
så kommer du med det som heter software as a service, hvor egentlig alt sammen ligger i skyen. Akkurat sånn som PowerPoint, den er tilgjengelig i skyen. Business by design er tilgjengelig i skyen. Da er det skyleverandørene som har ansvar for alt, mens på plattform as a service, så er det vi som driver med produktutvikling. Det som kan skje da, er at da kan vi drive med skreddersøm i skyen. Vi skreddersyr applikasjoner til våre kunder. Og applikasjoner, de har også en arkitektur. Og du har noe som heter, noe som alle har en mening om, det er det med brukerlaget, det er det som vi ser. Altså du ser det på mobilen din, har et brukerlag, alt det brukeren har et forhold til. Så det er en del av arkitekturen. De applikasjonene, eller det her brukergrensesnittene som du lager, det skal jo brukes for å håndtere noe data. Og da har du faktisk et datalag, og det ligger i bånd på alt dette her, sånn at du for å få putter inn noen data her, så skal det sannsynligvis ligge i en eller annen database. Og for å få dette her til å spille sammen, så har man et forretningslag i midten. Og her sånn foregår den prosessen når du trykker og lager den salgsordre, så går den prosessen sånn, og så dyttes det data inn her. Dette kalles trelagsarkitektur, og så finnes det forskjellige varianter med 3 pluss 3 og 2 pluss 3 og litt avhengig av, men det skal vi ikke gå inn i, men dette her er egentlig litt grann viktig for hvordan vi skal oppføre oss når vi er ute hos våre kunder. Hva betyr nå dette her sånn for oss da? Jo, altså skal jeg levere en software as a service, så husker vi det at det da lå alt, hele dette her applikasjonsarkitekturen, den ligger i skyen. Der ligger brukerlaget, der ligger forretningslaget, der ligger datalagret. Og vi leverer en standardapplikasjon. Men hvis du skal jobbe med platform as a service, da kan du utvikle mye av dette her. Da har du plattformen liggende i skyen, men alt det som ligger borti her sånn, det kan du gjøre som du vil. Og husk på her sånn, jeg sier at det ligger i skyen, men du kan også gjøre dette her on-premise. Du kan legge en standardapplikasjon på en server som du har drifter i kjelleren, og du kan ha den som en skytjeneste. Så da, det var det jeg hadde tenkt å si om arkitektur. Så er dette jo kunden da. Hva er kundens behov? Det er vel noe vi må ha litt greie på. Og da, hvordan identifiserer vi kundens behov? Og vi må lære kunden å kjenne. Vi må forstå prosessene til kunden. Vi må vite hvordan kunden ønsker at den nye løsningen skal være. Vi må forstå kultur, marked og bransje. Og det er ganske mye kultur ute i de forskjellige bedriftene. Det er ganske store forskjeller om du leverer noen ting til bilbransjen eller en retailer. Power for eksempel er veldig forskjellig fra en del andre av de jeg har jobbet med. Det finnes et lovverk som man må forholde seg til. Det er kanskje ting du kan gjøre i noen bransjer som du ikke kan gjøre andre steder. Hvem er brukeren? Hvem skal bruke dette her du leverer? Hvor mange av dem er det? Hvilke verktøy bruker brukerne? Bruker de mobil? Bruker de PC? Bruker de det bare på kontoret? Bruker de det ute i felt? Har de tilgang på, er det nett der hvor de er ute? Dette er ting som vi må vite om
for å klare å identifisere kundens behov. Og hvordan gjør vi det? Jo, vi må stille spørsmål. Åpne spørsmål. Jeg jobbet noen år i Norske Veritas som kvalitetsrevisor. Og det første vi lærte der, det var åpne spørsmål. Vi skulle ha de vi reviderte til å fortelle. Et ja- og nei-spørsmål er i utgangspunktet bortkastet. Men spør hvordan, hvem, hvorfor, kan du forklare, og så får du kunden til å fortelle. Vi må være nysgjerrig, og vi må være lyttende. Og så er det noe som har vært sagt en gang før i dag. Vi har to ører, to øyne, bruk disse aktivt. Den munnen i denne fasen her, den trenger ikke å være stor. Og den tegningen her har jeg laget selv. Så hvordan, også viktig, også, vi må ikke ha bestemt oss på forhånd hva kunden trenger. Og det er så innmari kult når du jobber i et selskap som vårt, fordi at hvis vi kommer og tror vi skal selge en ERP-løsning, og så skal kunden faktisk ha noe skreddersøm, så har vi muligheter til å levere det. Da er det det vi selger inn. Det er ikke lov, det er ikke gærent å bytte litt underveis. Men vi må ikke være forutinntatt. Jeg har en hammer, så man skal sikkert ha noe som skal slås opp med hammer og spiker. Det er ikke alltid det funker. Så hvordan møter vi så kundens behov? Og det er litt sånn arkitekturmessig ting igjen. Skal løsningen gi kunden et strategisk forsprang, eller skal man effektivisere noen interne prosesser? Og strategisk forsprang, da skal du løse noen spesielle oppgaver. Kanskje du skal lage noen kule apper som noen aldri har sett før. Da blir det skreddersøm. Jeg jobbet mange år med ekspert og Power, men jeg var ansatt der et par år også, og de lagde elektroniske hyllekanter, sånn at når prisen endret seg i nettbutikken, så endret han seg i alle butikkene rundt omkring. Grunnen til at de gjorde det var for å ha et strategisk forsprang overfor de andre. Og det skal jeg si dere, det var ingen standardløsning, det var mye utvikling. Og så er det noen som skal kanskje en ny nettbutikk. Jeg har også jobbet, jeg var prosjektleder på mao.no, nettbutikken til bokklubben, på rundt 2000. Der var det veldig mye målsøm, altså vi hadde en basis i bånd. Det man snakker om da er ikke bare nettbutikken, men man snakker om multichannel. Men med nettbutikker så er det ofte målsøm. Hvis dere ser på nettbutikken til Vinmonopolet, til XXL, og jeg tror også til Elkjøp, så er det bygd på samme plattformen. Det er helt forskjellig. Men det er sånn at da har du en basisbånd som du tilpasser. Mer målsøm. Og så er dette her med nytt ERP-system. Jeg skal bare forenkle noen rutiner. Og, da er det ofte konfeksjon. Du kan ta noe ut av hylla. Det med logistikkfunksjoner som automatisk følger med hvor mye du selger og lager innkjøp automatisk og sånn. Det er ingen som trenger å sitte og holde på med det manuelt i dag, det ordner de systemene for. Det er det standardløsninger for. Du trenger ikke å finne opp kruttet på nytt for å få til det. Men elektroniske hyllekanter, da må du agere på en annen måte. Så hva som dekker kundens behov best,
Det utgangspunkt for hva vi vil levere. Vi kan levere skreddersøm. Der har du stor fleksibilitet på alle områder. Du har selv styringen på oppgraderinger og alt mulig, mens på standardapplikasjoner så kanskje det kommer raskere opp å gå. Du kan få opp en Business by Design-løsning på under et halvt år. Og da skjer oppgraderinger hvert kvartal. Det ikke snakk om å komme i teknisk gjeld. Men det også noen ulemper. Med skreddersøm så kan det ofte bli litt dyrere. Du må selv sørge for oppgraderinger, du må selv følge med hele veien, mens på standardapplikasjoner så er det dette er det vi leverer. Sånn ser det ut, det er veldig lite fleksibelt i utgangspunktet. Og du er styrt av leverandørens oppgraderingsløp. Business by Design oppgraderes 4 ganger i året, og det er 4 perioder i året på 3-4 uker hvor du ikke får lov til å gjøre noe endringer, for at det er en oppgraderingssyklus. Det styres av leverandøren. Og så var det dette mindsetet da. Hva betyr dette for valget av mitt mindset når jeg går ut til mine kunder? For jeg har jobbet med alle, både utvikling og leveranse av standardløsninger. Så vi begynner med skreddersøm da. Så i utgangspunktet, jeg må bare si en ting. Nå setter jeg ting litt på spissen. Når du setter ting på spissen, så sitter det mye bedre. Det er lov å pusse litt på kantene etter hvert, men det er bare for å klare for å få fram poengene, og så kan dere irritere dere over det, og hvis dere klarer det, så er jeg klart å få fram et budskap. Så skreddersøm, utgangspunktet, da er det blanke ark. Ikke sant? Åpent sinn, når du går til kunden, hva kan jeg hjelpe deg med? Hva er det egentlig du vil ha? Det er ganske herlig, er det ikke det? Liten digresjon i fjor, når det var Great Place to Work, så var det noen kommentarer på at de som jobbet med systemutvikling, de var litt mer fornøyde enn alle de andre. Det er ikke noe rart det. Å gå ut sånn, det er jo kjempekult. Men det som skjer her er at de må jo konkretisere det de skal levere de også. Og da kan de faktisk jobbe, konkretisere, de kan jobbe med alle disse dagene her. Noen ganger skal de bare jobbe her oppe, noen ganger skal de kanskje bare jobbe her. Men i utgangspunktet så kan de jobbe på alle områder. Og så er det noe som heter integrasjon, hvor mange systemer skal snakke sammen. Jeg pleier å si at en litt heftig integrasjon koster som en villa i Holmenkollen. Noen som mener det er litt overdrevet, men ofte er ikke det så langt unna sannheten. Så dette er skreddersøm. Det finnes også mye kule verktøy, from storyboard to prototypes, og så er det user-centric design. Det synes jeg er kjempetøft. Og det er mange, mange kule ting. Det som er tilfellet er at det er som regel 3 faser. Du har en discover, hvor du finner ut hva som skal leveres. Og så har du en design, og så har du en deliver. Og vårt mindset i de forskjellige fasene, du har en kreativitetstrakt, har jeg kalt denne. Den har jeg også tegnet selv. Og i den discovery-fasen så er du åpen, du har store øyne, store ører, du lytter, du henter inn informasjon, du er kreativ på løsning. Og så begynner man å designe, da begynner den trakta å bli litt smalere, så da skal du omsette alt det du har fra discovery-fasen inn i en endelig løsning, design, som skal godkjennes av kunden. Så da må du begynne å bli litt strammere, og så skal du begynne å levere, og da skal du levere det man har blitt enige om. Og da er du egentlig langt inne i det som de
applikasjonskonsulentene gjør, for at når du først har blitt enig om å levere, dette det vi har blitt enige om. Når du skal begynne å endre noen ting så sent, så blir det ofte dyrere. Så for å funke her, så må du like kreative prosesser, du må være løsningsorientert, du må kjenne verktøy og metoder som skal brukes, det anser jeg som en forutsetning, og du må vite hva som avtalt å levere og overholde det. Det nytter ikke. Jeg jobbet med utvikling, som sagt. Det så innmari kult. Så bare på. Hvis jeg bare gjør sånn og sånn og sånn, så klarer jeg å levere litt grann til. Kunden har ikke spurt om det. Kanskje vi kunne solgt inn litt grann mer. Og så baller det på seg noe ekstra kompleksitet. Vi må holde oss til det vi har blitt enige om. Og så det standardapplikasjonene, da. Løsningen her, den har en best practice. Sånn, kjære kunde, sånn gjøres dette. Det få endringsmuligheter. Du må være kreativ på hvordan kundens prosesser kan tilpasse standardløsningen. Du må identifisere hvilke best practices, hvilke av disse her modellene kan kunden brukes. Hva kreves av organisasjonsutvikling og endring for å få til dette? Og så igjen noe med integrasjonsbehov. Det like dyrt her. Men utgangspunktet her er helt annerledes egentlig. For at det her ikke noe hva vil du ha? Her sånn, dette kan vi levere, og så kan vi hjelpe deg å få ta det i bruk. Metoder og verktøy som vi skal bruke her, det ofte gitt av leverandøren. Det sånn fit to standard workshop, activate, cloud enablement, launch. Her også det faser. Og det som greia her sånn at på noen av disse løsningene, for å få lov til å levere dette, så må du være sertifisert på deres metoder for å få lov til å levere det. Du kan ikke komme her med hva som helst. Dette sånn vi leverer disse løsningene. Så det må vi også være klar over. Og mindsetet her i forskjellige fasene, fortsatt store øre og store øyne. Og så det mye demo av løsning, sånn virker standard. Det veldig mye informasjonsdeling. Vi skal involvere, husk på en ting, nå skal vi inn og få kunden til å endre, jobbe annerledes, tilpasse sine prosesser til et system. Da må vi kjenne det systemet, og så må vi skjønne kundens system, og så må vi få noen hos kunden til å kjøpe seg inn på dette her. Og her sånn snakker man gjerne om nøkkelbrukere. En nøkkelbruker noe annet enn en superbruker, for en nøkkelbruker en som ambassadør for denne løsningen, som vet hva som skal til. Hva det vi må gjøre endringer på? Og her igjen må vi være kreative. Vi må være kreative på en annen måte. Vi må være kreative på hvordan kan du gjøre dette her sånn ved å bruke den standardløsningen da? Og, altså hvor mange måter går an å skrive en timeliste på, eller hvor mange måter går an å lage en salgsordre? Hvis du snakker med kunder, så kan du begynne å lure, men i utgangspunktet så det en med litt grann variasjoner bør holde. Og du har en prepare-fase hvor du gjør ting tilgjengelig, og så konfigurerer du det kunden skal ha for å dele informasjon. Og det du må gjøre da, altså mindsetet mitt da, jeg må også like kreative prosesser her, men kreativiteten min går ikke på å finne kule løsninger, men på å finne ut hvordan kan jeg få de prosessene til å passe inn i denne her standarden.
Og du må kjenne den løsningen du skal levere ut og, ut og inn. Du må elske den løsningen du leverer. Hvis du går inn, går ut og selger en standardapplikasjon og synes det noe dritt, det en dårlig løsning, da gjør noe annet. Du må like det du holder på med, og du må vite hvilke begrensninger som finnes. En standardløsning kan ikke gjøre alt for alle. Og ikke minst, liten ting nå. Når jeg har med alle sammen, kan alle folde hendene sine. Det jo fredag ettermiddag, snart helg. Og så ser dere, har dere tommel på toppen, så kan dere se hvilken tommel du har på toppen. Det ikke noe som rett eller riktig her. Så tar dere, husker den dere har på toppen, og så åpner dere opp, og så folder dere med andre på toppen. Hvordan kjennes det? Var det bra? Nei, ubehagelig. Det er en liten endring. Ikke sant? Det du må være forberedt på når du holder på med de tingene her, at du møter mye motstand for at du gjør ganske store endringer fra de gode vanene. Kunden din har i denne settingen ofte et fixed mindset. Og så til slutt. Sammen forenkler vi morgendagen. En liten digresjon til. Jeg jobbet en gang i et selskap som heter Avenir. De hadde en slogan som het Simplifies the Future. Synes det, jeg burde egentlig hatt meg den t-skjorta i dag. Så sammen forenkler vi morgendagen. For å få til det, så er vi gode lyttere. Og vi er nysgjerrig, og her er det, det å være nysgjerrig her, det er bra. Noen ganger er det skreddersøm. Da starter vi litt med blanke ark. Og noen ganger så er det standardapplikasjoner. Da får de et startersystem, og så lærer vi dem opp og så bruke det systemet. Og ikke minst, det vi leverer, det er alltid det vi tror er den beste løsningen for denne kunden. Takk for oppmerksomheten.